Ja, så sitter du og skriver. Ja, det er best å sitte når man holder på med det. I siden du er artig humoristisk, Hjørdis. Og det liker jeg. Jeg bruker å se mye artig noen gang. Jeg sitter og skriver brev at kjæresten din er fra Uddevalla, kanskje? Nei, jeg har ingen pojkvenn lenger. Det tok slut når jeg flyttet derifra. Det var godt å høre det. Det var godt å høre det. Hva mener du med det? Jeg mener at du kan begynne å tenke litt på meg nå, da. Har du ingen flickvenn du, da? Nei, det er ikke noe alvor det, nei. Men, finnes det inga fina flickor her i kveld, da? Jo da, Lise, hun er noe fin. Og Helene, hun går nå, nå må hun håret i ørene. Men de er noe ifra Kvemon begge to, og det er jo ikke akkurat noen fordel å dra med seg videre i livet. Så Severin skal få ta dem han om, gi sjans på deg. Jo, jeg tycker om dig, men du är nog lite för ung. Ja, men derken det ska gå fort och bli gammal, hvis det är det det sitter i. Det är bara att ta tiden till hjälp det. Nej, det är inte någon brådska med några pojkar för min del, men vi kan väl se vad som händer framöver. Jag är nog i alla fall gammal nog att känna att det är löst på kvinnfolk nu. Og så hinner hun litt til om Daniel, så du må jo tro at det ikke gir noen peiling. Nei, det tror jeg ikke. Og det er vel ikke så konstigt at du kjenner så. Du er jo en mogen mann snart som vil dela med seg av det beste du har. Ja, jeg er ikke snår, nei. Så her, skal du få en karamell, Tomme? Hva snill du er. Den. Takk. Vær så god. Ja, det er det beste du kan gi til en kvinne. Ja, jeg synes en karamell er godt, ja. Den var god. Ja, den er god igjen. Forresten så skal du få prøve knallerten min når du vil, da. Prøve knallerten din? Det der var litt velrakt på saken, August. Ja, men pappa sier jeg er så gammel at de får bruke den når de vil nå. Sier din far det? Ja, og førre kveld når du var i Sandviken, så var jeg så Lise bort på Kvemon. Hun ble kjempeimponert av Lise, ja. Han gikk stygg godt. Jeg har full stuk på en hele kvann. Det røk litt i tånn etterpå. Men det kan ha med at han blir brukt for lite, sier pappa.